Da skal vi få ønske velkommen til NKROP-webinar. Og i dag så er tema overdoseforebygging. Og vi skal høre mer om hvordan de har jobbet med dette prosjektet ved ARA Døgn, som da står for avdeling for rusavhengighetsmedisin ved sykehuset i Levanger, Helse Nord-Trøndelag. Og til å fortelle oss om dette prosjektet så har vi med oss Vibeke Veie Rosvold og Frøydis Strandberg. Og de skal da fortelle om hvordan de har jobbet med overdoseforebygging ved denne døgnposten. Så da gir jeg ordet over til dere, jenter. Takk. Takk for det. Vi har laget en presentasjon som vi tenker at vi skal dele. Så. Den vises nå. Ja. Jeg heter Vibeke Veie Rosvold, ja, og jobber som seksjonsleder på ARA Døgn. Jeg heter Frøydis Strandberg, og jeg jobber som spesialsykepleier på ARA Døgn. Og i dag så er vi bedt om å informere om hvordan vi har jobbet med overdoseforebygging hos oss, og hvordan vi jobber i dag. Da. Og da tenker vi at vi først vil fortelle litt om ARA Døgn, hvor vi er, hvordan vi er organisert og hvordan vi jobber. Og så vil vi si noe om bakgrunnen for at vi gjennomførte et forbedringsprosjekt på det med overdoseforebygging. Vi vil gå gjennom hva vi gjorde i prosjektperioden og hvordan vi jobber på området i dag. Og så vil vi si noe om erfaringene og tilbakemeldingene fra ansatte og pasienter. Og så vil det bli anledning til å stille spørsmål etter hvert. Men vi forstår det sånn at vi går gjennom det vi skal si først, og så blir spørsmålene til slutt. Helse Nord-Trøndelag har en spredt geografisk virksomhet, og den største virksomheten er sykehuset Levanger, der ARA Døgn er plassert. Vi er organisert i klinikk for psykisk helsevern og rus, som vi ser på bildet til venstre. Og til høyre så ser dere bildet av hovedsykehuset, som ligger helt inntil psykiatrisk klinikk. Og det betyr at vi har veldig nær tilgang til resten av sykehuset. ARA Døgn er en av seks avdelinger i psykisk helsevern og rus. Og samtidig så er vi også da tverrfaglig spesialisert rusbehandling. Det er tre seksjoner i avdelingen. Det er en poliklinisk seksjon i Namsos. Og en i Levanger, samt at vi har ARA Døgn, da, som vi snakker om nå. Så tenkte vi at vi skulle se litt om selve hvordan vi driver her på ARA Døgn. Og da gir vi utredning og behandling av rus og psykiske lidelser. Det er 35 ansatte. Det er behandlere som enten er leger eller psykologer, noen med spesialistutdanning. Og vi har en stor miljøterapeutgruppe som består av sykepleiere, vernepleiere, sosionomer, barnevernspedagoger, ergoterapeuter. Og mange har da videreutdanning innen psykisk helse eller rusavhengighet. Vi har også en spesialfysioterapeut, ja, som gir psykomotorisk behandling. Det er plass til 16 pasienter til oss. Men det er også sånn at belegget vårt er avhengig av tilgangen til behandlere. For i likhet med en del andre virksomheter, så har vi perioder av litt utfordringer med rekruttering av behandlere, så da må vi ned på belegg. Et vanlig forløp hos oss det varer i ca. 12 uker. I tillegg så har vi sekvensielle innleggelser i etterkant av et ordinært behandlingsløp, og vi kan ha stabiliseringsinnleggelser av kortere varighet. Og hver pasient har et team rundt seg da, som består av en behandler og tre miljøterapeuter. Og i tillegg, i selve behandlingen, da, i tillegg til samtaler, så er det mye fokus på det med fysisk aktivitet, friluftsliv, kost og ernæring og mye psykoedukative gruppesamlinger. Det er også veldig mye fokus på tida etter ARA Døgn, at man skal på en måte være mest mulig forberedt til livet etter behandling. Prøve så godt vi kan i hvert fall for å forberede på det. Ja.
Så vi det at vi hadde et behov for et forbedringsprosjekt når det gjelder det som går på overdosefarebygging. Og det forbedringsprosjektet da, det startet i mai 2020 og gikk over 1 år og 4 måneder. Det ble satt i gang flere tiltak i løpet av den prosjektperioden. Og det ble gjort mange tilpasninger underveis. Og det ble satt veldig klare mål for arbeidet som ble gjort, og vi oppnådde god måloppnåelse, så det vil vi komme litt mer tilbake til da. Grunnen til at vi ønsket å ha fokus på overdoseforebygging, det er jo det at Norge har et høyt antall overdosedødsfall sammenlignet med andre europeiske land, og det er et folkehelseproblem. Sentrale føringer har også vært de siste årene på fokus på reduksjon av helseproblem og overdoser og overdoseforebygging. Og så har man sett at en stor del av overdosedødsfallene kan skje i forbindelse med utskrivelse fra institusjon eller ved avbrudd som i behandling. Og nå forskning viser at risikoen for å dø av overdose de 4 første ukene etter behandling er 16 ganger større enn ellers. Så vi tenker at for å få ned antall overdosedødsfall, så er det viktig med god oppfølging både under og etter en behandling. Skal vi se om den er blank. Der, kom den. Det er når vi har laget en oversikt over hvilke tiltak det var som ble innført og som vi utfører i dag. Det er sånn at når noen blir innlagt ved ARA-døgn, så på første dagen så vil det gjøres en vurdering av overdoserisiko. Og det gis informasjon om overdoserisiko, og det gis ut et overdosekort. Det skjer i innkomstsamtalen da, der behandler og teamkoordinator deltar. Og i løpet av den første uka pasienten er innlagt, så skal det utarbeides en kriseplan. Og den jobben starter første dagen den gangen, men så er det en dynamisk plan da, sånn at den utfylles mer og gjøres endringer underveis. I løpet av oppholdet så skal alle pasienter delta på en helseuke. Det kommer jo mer tilbake til innholdet i den. Vi gir ut informasjon til pårørende og samarbeidspartnere om overdoserisiko og håndtering av det. Og før utskrives så sjekker vi at de fremdeles har et overdosekort. Og vi kan lage et flashcard som inneholder kriseplanen i miniutgave som får plass i lommeboka. Og vi passer på at de har en time i hånda før de drar hjem, time enten på sykehuset hen eller i kommune. Og så passer vi på da, at alt er registrert i et skjema som vi utarbeider. Så blir det lenge til. Ja, så den registreringsskjemaen her, det ble jo utarbeidet i forbindelse med den nasjonale sikkerhetskampanjen. Men vi har tilpasset den til vår drift. Og det skal sikre da, at vi gjør det som vi har planlagt at vi skal gjøre. Så. Det ble også laget overdosekort. Ja. Det er på ene siden på overdosekortet, da, så har vi hva som bør skje akutt ved en overdose. Og på den andre siden så har vi informasjon om forebygging av overdoser. Og så ble det utarbeidet en overdoseplakat som er hengt opp på strategiske plasser på posten. Ja, så har vi innført en helseuke da. Den består av at vi har en psykoedukativ gruppe der temaet er skadevirkninger og overdoserisiko knyttet til ulike rusmidler. Og det gis teoretisk og praktisk opplæring i kameratredning og ferdighetstrening for hjerte- og lungeredning. Vi har kjørt inn en dukke, en Anne, og vi viser først en film som viser praktisk hjerte- og lungeredning. Og så deles pasientene opp i grupper der de øver på hjerte- og lungeredning på dukka. Sadia Høyde, så du vil supplere mer om temaet i helse. Uka. Ja, det er jo delt opp i 2 dager, der helseuka. Første gang er jo en sånn teoretisk gjennomgang, hvor vi går gjennom rusmidlene, overdosefare rundt enkelte rusmidler, og her med blandingsmisbruk.
Vi kobler jo opp mot somatisk helse, selvfølgelig, altså risikofaktorene. Når tæler du mindre rusmidler? Ja, vi er opptatt av altså skadereduksjon. Vi snakker en del om det inni her. Og går gjennom det overdosekortet. Spesielt her med å ikke ruse deg alene. Kanskje det vi fokuserer veldig mye på hvordan man inntar stoffene. I første samtalen, når de kommer inn, så snakker vi jo om toleranseutvikling og her, og det tar vi repeterer over utskrivelse. Så det er jo noe som vil bli repetert en til en i mye større grad enn vi tar det i gruppa. Det vi ser, det vi vet, er jo at pasientene har jo kjempe mye kunnskap om dette her. Så det er ikke, la om det er i undervisningsgruppe, så er det veldig mye sånn erfaringsutveksling og i gruppa. De får snakke mye om sine erfaringer og dele sin kunnskap, og så er jo en del, det er jo noe feilkunnskap også som vi må inn og supplere på og hjelpe dem med, men stort sett så kan de veldig mye. Så det er mange av dem som er jo til det her så nytt, men jeg tenker jo at det viser at vi tar dette her seriøst, at vi sender et signal om at vi ønsker at det skal gå bra med dere, og vi ønsker at dere skal ha de hjelpemidlene dere trenger hvis dere kommer i en sånn situasjon. Og det at hvis man selv tar en overdose, så er noen rundt den som kan noe om det og kan hjelpe dem. Så det er det som er hovedbudskapet her, det er jo at vi vil at dette skal gå bra, da, uavhengig. Altså, vi vet jo, det er vi jo ærlige på, at vi vet jo at mange har tilbakefall til rus etter en innleggelse. Og hva kan man, hvordan kan man gjøre det beste ut av det også, hvis det skulle skje, da. Så det er jo liksom i hovedtrekk den teoridagen. Men vi ser jo at erfaringsutvekslingen er kjempefin. Og klart, de har masse erfaringer, de har mye viktig å dele som man kan lære av partenner. I mye større grad enn vi som helsepersonell, så har de har jo veldig tiltro til partenner. Opplæring i bruk av naloxon-spray, er det tema det også? Ja, vi snakker jo om naloxon. Vi er veldig, altså, vi deler jo ikke ut naloxon, men vi viser jo til hvordan vi får utdelt naloxon, og det er jo i kommunene. Så det bruker vi en del tid på, og spesielt her, som vi vet, det er at naloxon gir abstinenser, altså rusen er i kroppen, det vet vi jo, den vil jo kjøpe mot det, den vil jo forebygge en overdose. Men viktigheten av å tilkalle helsepersonell etter å gi naloxon er kanskje det vi poengterer aller mest. Det å holde øye på den å gi naloxon til ikke å lette den gå noen plass, ikke for å ikke liksom, ja, følge med en, ring en ambulanse, få helsehjelp til stedet. For vi vet at det er en risiko for nye overdoser når rusen ikke har effekt, eller om rusmiddelet er i kroppen. Det er jo en del tilfeller av at man går på en ny overdose med død som utfall. Så det er vi kjempetydelige på, at man skal inn en naloxon over i lav sko, men at det også føler med et ansvar om at man må få helsepersonell på plass. Hva vil du si er det viktigste med det arbeidet som er gjort etter en overdoseforebyggende arbeid? Jeg tror det er en bevisstgjøring. Og jeg tror dette her med at det er, i hvert fall det er opptatt av, at det er jo en gruppe pasienter som kanskje må kjempe for rettighetene sine, som har i mange, mange år kanskje ikke følt seg viktig i helsevesenet og i samfunnet. Kanskje blir møtt med skepsis, ikke blir tatt alvorlig. Og det ønsker jo vi å signalisere, at det gjør vi. Og det signaliserer vi utenfor oss selv også, på et vis inn i det liksom på siden, da, men at vi snakker litt om rettighetene, vi snakker litt om altså ivaretagelse av egen helse, at det er noe vi tar alvorlig opp i alt det her, for vi vet jo at dårligere helse, dårligere ernæring og øker overdosefaren. Så det er også noe som blir med inn i gruppa. Da. Og det tenker jeg handler mye om verdi. Jeg tenker at du føler at du har en verdi, uansett om det er selv du har overdosen, men en verdi av å kunne hjelpe til ved en eventuell overdose også er ganske sånn relevant i en arbeid. Da. Og det å stå i en situasjon hvor du faktisk kan bidra med noen ting, og at du yter god hjelp til kompisen din,
Ja, nå glemte jeg hva spørsmålet var. Det er liksom Jo, typisk meg. du har svart på det, for det var hva det var så det var viktig. Ja, men jeg tenker at det er hvertfall viktig at vi signaliserer at dere betyr noen ting, og det mener vi at dere er, og at dere fortjener god helsehjelp. Det tenker jeg er et signal som er viktig at vi deler. Og tilbakemeldingene fra pasientene har vært veldig gode på det her. Ja, de har det. Absolutt. Altså, vi har jo også hatt fysiske skadevirkninger som er gruppe i tillegg til overdoseforebyggingen. Og det er grupper som har mye erfaring at de liker. De synes det er nyttig. Og det er noe som er selvinne også. Altså, det er ikke noe sånn skremselspropaganda. Det er opplysning. Og det er for at vi vil at de skal ta vare på seg selv. Det er det som er hovedbudskapet oppi dette her. Det er ikke for å si at amfetamin kan gi deg et hjerneslag og ikke ta amfetamin. Vi er ikke her. Men vi vet jo at de eldes tidligere. Vi vet at de dør tidligere, og det ønsker vi å gjøre noe med. Det er det som er budskapet vårt. Og de vil jo ha kunnskap. De ønsker jo kunnskap. Det er i hvert fall min erfaring at det er godt å ha. Og det som en arbeid har nå gjort oss med, da, det var det at vi fikk en struktur, en klar struktur på arbeidet. Sånn at under prosjektperioden så hadde vi jo en del sånne mål som vi jobbet etter, som jeg snakket om der. At det var, et mål var jo det at 90% av alle pasientene skulle ha et fullført registreringsskjema. Mm. Og det, for da har vi sikret at det snakket med alle om det, og at det har vært et tema. Og der hadde vi veldig, jeg tror vi hadde 100% måloppnåelse i prosjektperioden på det. Mm. Vi fikk jo sikre med at alle fikk et tilbudet. Før så var det nok mer tilfeldig hvem som fikk det. Altså visste jo at det var opiatmisbruk, så var det jo en selvfølge at de fikk mer kunnskap og mer opplæring i det. Men nå for alle, uansett hvilke rusmidler du har vansker med da. Sånn at ja, det er mye mer kvalitetssikret at alle får et tilbud. Og sammen med kriseplan, det har vi jo selvfølgelig alltid hatt. Vi har jo alltid hatt kriseplanen, og flashcardene har vi jo satt siden vi startet opp i 2011. Men det har vært mer tilfellig når i foreløpet har de fått det. Vi har hatt som at liksom, kriseplanen skal være ferdig før utskrivelse, eller den skal, hvis det er store risikoer, så skal vi ha den ferdig før første permisjon. Nå er jo kriseplanen skal jo være påstartet innen første uke, og da spesielt opp mot hvem kan kontaktes ved behandlingsavbrudd, for eksempel. Som er en stor risiko for en overdose. Hvis han får på natta eller på helg, eller, så vet vi hvem vi kan ringe, og den personen er også informert om at da får den telefonen fra oss hvis din pårørende får noen plass. Ja, og det med kriseplanen innen i vekka var jo et sånt eller et mål da, i den forbedringsprosjektperioden, som vi jo fikk gode, veldig gode tal på, måloppnåelse. Ja. Og der er vi inne. Ja, den har vi klart å hylle på. Ja, og det tror jeg nok er fordi at det har skjedd at det på en måte er en god måte å jobbe på, da, det som har vært gjennomført. Absolutt. Ja. Og samme som med teamet i handen også, det er jo noe vi har hatt i mange, mange år det. Men det har sikkert glippet mye mer tidligere. Vi har vært mye flinkere på det, og spesielt opp mot kommunene, tenker jeg, hvis de har en kommunal ruskonsulent, eller om det er psykisk helse, eller hva det er, så kontaktes de da. For det er jo dem som er dem nærmest når de kommer hjem uansett, som har en mye mer oppsøkende virksomhet enn hva en poliklinikk vil ha mulighet til å ha da. Og det tror jeg sikrer mye. Det er jo godt at noen kontakter deg, eller noen vet at nå har du fyr i. Skal du si noe mer til slutt, eller skal vi? Det er sikkert masse å si. Det har vært en veldig artig prosjekt da. Det har vært kjempeartig å være en del av det, og sett på det, og kunnskapen til oss har økt veldig mye. Ja, både pasienter og ansatte har fått høyere kunnskap i området. Ja, det har vi. Det er jo jevnt over hele personalgruppa, og
Alle pasientene skal jo gjennom dette her. I hvert fall de som er ordinære løp, altså i enten utredning og behandlingsløp eller behandlingsløp, skal jo gjennom her helseuka, her to dager med opplæring. Kan jo også si at i forbindelse med den helseuka, så er vi jo obs på at folk kan ha hatt noen vanskelige hendelser med overdoser, at det har ført til, ja, jeg skal ikke si trauma, men at det har vært vanskelig. Så er vi veldig obs på å snakke med pasientene om det før gruppa. At hvis dere har vært i episoder og som kan trigge noen minner, eller som gjør at det blir veldig vanskelig, så vil vi gjerne høre om det, og skal respektere det. For det er jo mange som har vært opp i sånne hendelser. Og det kan jo gå bra, det kan jo ikke gå bra, så det må vi nå ha med oss inn, når vi skal, spesielt når vi skal begynne å øve på hjertelungeredning. Det er ikke alle som har kjempeløst til å øve, men vi har en forventning om at alle skal prøve. Og da gjør vi det veldig enkelt. Det er ikke noe avansert. Det er vanlig hjerne- eller ren hjertelungeredning vi driver på med øvelse på 32. Så det er sånn for å ha enkelt og lite avansert og skummelt da. Som et samarbeid mellom pasientene. Ja, det er to og to som holder på i lag. Så står vi mest og følger med og veileder hvis at det trengs. Men de er kjempeflinke. Det, ja. Så det er veldig bra. Og noen får stå og se på. Det er noe sånn det. Men da oppfordres det på det sterkeste til å prøve å delta. Ja. Skal vi åpne opp et spørsmål? Ja. Jeg har et spørsmål, og det er knyttet til dette med pårørende. I hvilken grad involveres de i dette prosjektet, eller har det vært en del av prosjektet? Ja, nå må jeg være litt forsiktig med hva jeg sier, men pårørende som står oppført på kriseplan vil bli informert om at de står på kriseplan. De som skal kontaktes, de vil få informasjon om overdosefare. Hvis at pasienten, eller når pasienten skrives ut, eller hvis han fjer plutselig, eller... Så det er vel det, i den grad de blir involvert. Og så utenfor det som er rene prosjektet, så vil jo pårørende ha tilbud om pårørendesamtaler, hvor henne vil bli tema hvis det er aktuelt. Da. Men dere kjører ikke noen egne på en måte, opplæringsøkter for pårørende? Nei, som en del av helseuka? Nei, det gjør vi ikke. Nei, men det er et nytt prosjekt. Ja, det er et nytt prosjekt. Ja, vi har prosjekt. Ja. Men dere nevnte jo litt hvordan dette hadde også økt kunnskapen internt i avdelingen. Men hvordan har oppslutningen rundt prosjektet vært sånn fra deres kollegaer og medarbeidere? Det har vært kjempebra. Vi har jo, som at Vibeke snakket om, så jobber vi jo i team, så det har jo vært teamet sin ansvar å fylle ut en skjema og følge med på at alt har vært gjort. Så det har jo liksom påtvinget seg egentlig. Vi har jo vært forpliktet til å føre den prosjektet til å fylle det hele. Sånn at kunnskapen har jo økt med det, og jeg tror også at det har ufarliggjort å snakke om det, når at du har mer kunnskap om det. Kanskje spesielt det med toleranseutvikling, at for noen så kan det føles litt sånn rart ut å snakke med en som har brukt opiata i 20 år, og så skal vi sitte og snakke om toleranseutvikling. De kan jo mye bedre enn oss, de her vet dem, her kan dem. Så det er klart for jeg kjenner litt på at den kommer meg litt som en amatør og skal fortelle om ting som du kan veldig godt. Men det har vi gjort mange ganger, og det er helt greit. Det kjennes bedre og bedre ut for hver gang. Altså, om de kan det, så har vi jo visst at vi jo kan det, og vi vil snakke om det. Ja. Ja, men det høres ut som det er et trygghetsprosjekt også for dere som jobber der, å kunne ha dette på agendaen. Absolutt, det har jeg. Og det har ligget i frampanna i den perioden vi har hyllet på med, og det har jeg fortsatt å være også. Så det har vært et veldig sånn overførbart prosjekt, synes jeg. Da. Det er ikke noe som har vært avsluttet, og så har vi ikke gjort noe mer. Det har vi vært med oss videre. Nei, men veldig fint.
Vi synes at dette har vært interessant å få et innblikk i det prosjektet, og så er det vel sånn at hvis det er noen som er ekstra interessert, så kan de vel ta kontakt også for å høre mer om detaljene. Absolutt. Ja, men da takker vi av for i dag, og sier fortsatt god dag til de som har fulgt oss. Ha det godt. Ha det.